Jerriba! Vi spiller Dennis og Prebzolini. Mot Ruben og Sondre Slini. Vi spiller Geta. Velkommen til Geta på Rakkesekket. Tykk opp om det, vi skal ha gjort allerede. Prebzolini's movie kom på kino 11. august. Da var alle skjøtelsene gjort der ferdig. Ok, vi spiller Geta. Ruben, du har valgt game mode egentlig. Hva skjer? Hva game mode er dette? Lykke til! Faen, hæ? Anbefaler du tastatur eller kontroller? Ja, men gjør det alene! Nei, du må være to mot to. Fuck det. Nei! Nå ble jeg alene! Vi gikk jo over. Se her. Ok. Jeg tror jeg. Men hva er reglene, Ruben? Reglene er at noen har parachute og skal lande på et sted, og så er det om å ta over det stedet. Ok, jeg... Noen har eller alle har? Jeg har bil i hvert fall. Det er Ruben og meg. Ruben har bil. Vi skal prøve å lande på et sted. Ja, og så skal vi ta over det stedet, for du skal jumpe med en bil eller sånn, og så skal du deploye en parachute med space. Hvis du bruker kontroller. Sondre! Du kan... jeg fikk en ny parachute. Jeg greier det! Klarer det ikke. Learn is my city! Learn is... se her, vet du. Alle andre døde da. Triple dab on your bitches. Du landet opp av det. Var ikke det egentlig 5 dabs? Men ikke døm, ikke tenk. Bare tell da. Bare spillet, ok? Ok, noen ganger så må du faktisk la være å telle, Preben. Ja, ikke sant? Noen ganger så bare la ting skje, ikke sant? Ja, ok. Bare lev med ting sånn som de er. Sånn som de er, hvordan gjorde vi dette her egentlig? Ruben, er du langt bak nå, eller? Nei. Er det om å treffe på eneren, eller fem? Nei, om å treffe ut på sine, selvfølgelig. Ja, er det? Det er mer poeng! Idiot, Dennis! Nei! Jeg fikk 3 poeng da! Bra! Nei, jeg fikk 5! Jeg fikk 5! Jeg satt på kanten! Jeg var helt sikker på at det var sånn at jeg skulle lette midten. Jeg dumme, Dennis! Ja, men jeg trodde det, men så jeg at det stod 1 i midten og 5 ut på siden. Jeg bare... Det gir jo selvfølgelig mening. Fy faen, jeg kunne fått så mye mer poeng igjen da! Jeg vet det står i kommentarfeltet nå. Jeg ser ikke hva jeg skal. Du gikk for ene, Dennis. Men så må du også klare å... Du må lande, og du må klare å stoppe og ikke kjøre ut. Ja, det var det da. Hard landing! Nei. Jeg fikk det, Det er bare meg igjen. Jeg stopper. Nei, slutt! Nei, trutter! Hei! Every night in your dream! Oi, de landet på toer, begge to. Nei, det er toer, ja. Nå prøvde jeg i hvert fall, da. Altid toeren. Preben og Ilas... bedre slagord. Egen lille kanal. Jeg går for en femmer nå, så nå går den rett i femmeren. Skal det, du og Ida lage egen kanal, Preben? Oppi toeren? Jeg hintet jo så smått i det. Nei, la oss lære det. La oss holde oss for dårlig for det her. Ja. Jeg går rett for de sider. Den er det jeg sier. Men det går ikke an å trykke inn bremsen når du har landet, gjør du det? Nei. Ikke dytt meg da, Dennis! Jo! Ja, ok! Ja vel! Se ut som de andre, faen gjør det like bra. 4 poeng! Nei! Jeg får 4! Nei! Du har 2-3 på begge to. Nei, men likt! Jeg fikk du 4 og jeg 3. Ja. Kult. Det var kontrollert dytting da. Siste attempt. Vi leder da. Dere leder? De leder! Ok, vi må gå for 2-5. Vi går rett bak hverandre. Ja. Så du dytter meg litt videre bort på femmeren hvis jeg ikke klarer det. Nå er jeg på feil side. Nei, var det du? Nei! Ok, det går bra. Jeg sikta inn. Du skal skjære inn, Dennis. Jeg bare sier det. Det var nesten crash! Nei, nå er jeg for høy! Nei! Det er for! Jeg må bare døde. Gikk du? Seriøst. Who's the winner? Har blitt flere baner, men det var jævlig gøy, eller? Masse cash! Hallo? Vi fikk mye penger, jeg. Vi fikk 5700 for å delta. Vi spiller GTA på rakstreker for han. Unnskyldning for å tjene opp penger. Og levele. Personal gain. Nice. Det er to baner, runder. Det er best av to. Ok. Vi må ta en annen rumble etterpå, for det var helt gøy. For jeg er helt hektet av det gøy. Det var litt kult. Ok, nå skal vi gjøre bedre. Nå skal vi kjøre på, Sondre, kom igjen! Kjør. Jeg kjørte på deg! Ja, veldig bra. Nei, jeg var ute av banen! Nei, Sondre! Jeg overlevde! Du kom for strøm, da. Jeg var det eneste håp. Er du fortsatt i livet, altså?
Jeg er i livet. Ruben prøvde å dytte meg ut, men jeg klorte meg fast som en katt. Går inn for landing! Du gikk for langt! Du gikk for langt! Ja. Jeg ble for cocky. Jeg går inn for landing. Oi, det... Åh, klarer jeg meg ti som er bort? Kom igjen! Kom igjen! Få den opp! Ja! Kom igjen! Ja! Er det sant? Dytt deg ut! Seriøst? Yes. Nei! Jeg var helt meg! Yes! Ja, bra, jeg var bra. Jeg hoppet ikke engang. Jeg gikk datt utenfor hoppet. Nei, bra, jeg satt deg. Vi kan ta det med ro nå, Mi. Ja, vi skal jo bare la tid... Nei, det er tid på hver runde, ja. Ja, time to jump. Okay. Tenk om det hadde vært det hvis du stod på toppen av bygning. Oi, wow, sorry. Da. Jeg vet ikke hvordan jeg hadde reagert. Men hadde du da hatt en trygg landing, eller vet du liksom ikke? Det vet jeg ikke. Hvis du har 30 sekunder, hopp fra bygningen nå. Eller så blir du skutt, liksom. Jeg datt under. Nei! Null. Nice! Der tok vi det igjen! Jeg skjønner da jo. Da leder vi plutselig da. Hæ? Ja, da leder vi plutselig da. Ja, det var ikke noe stresset der. Det er jo bare å ta det cool, liksom. Bare chillen. Det er bare å lande, egentlig, så begynner det. Nei, nå grever du sånn. Jeg holder meg på høyre side. Ok, da holder jeg meg høyre på høyre side. Da tar jeg venstre side. Da går jeg også over på venstre side. Så det! Ja. Oi, det var litt tidlig, men det går bra. Joho! Vi har ett lag, vet du, Ruben. Et lag, flere muligheter. Et lag, en side. Et lag med kjærlighet. Bamle is my city. Åh, to poeng! Nei! Ja! Dennis! Ja! Dennis! Yes! Nei! Yes! Kom igjen! Oi, det gruste du også. Åh, jeg får treffe en femmer. Fikk du en femmer? Yeah! Asj. Jeg tok den i to. Ligger meg et poeng bak, da ble venn. Heldigvis, for å si det sånn. Nå ble de plutselig... Nå er det blod på tann. Vi må kjøre i formasjon. Ja. Sånn. Så må vi formasjon. Helt likt nå, Ruben. Men... For seg selv. Hold forskjermen! Hvor lenge da? Nå! Du torde ikke det? Jo, det gjorde du. Åh, nei! Det kommer ikke opp. Jo, det kommer opp. Du får den opp. Du får den opp. Nei! Datt du utenfor? Nei! Jeg datt du utenfor! Du, men nei! Hvor er Dennis egentlig? Han kommer nå! Åh, han bare knuser den igjen! Kan du droppe fallskjermen? Nei! Ja, du kan droppe fallskjermen! Hvorfor visste du ikke det før nå? Det var nesten, ass! Fy faen! Er det samme knapp for å sprenge fallskjermen? Ja, det var samme knapp. Ok. Jeg delte ikke over det, jeg prøvde det, og så funket det, mamma. Det er interessant å bli vite. Jeg har en ny teknikk. Oi, nei! Var det? Du tok fallskjermen min. Hei, jeg seilte jo rett forbi deg. Ja, nettopp. Jeg tok ut fallskjermen. Åja. Ups. Ups. Jeg går for den. Å nei, det var dårlig fallskjermdropp. Nei! Fuck! Nei, fuck! For stor fart! Nei, det var alt for dårlig. Herregud, krise det. Men fikk du mer poeng? Ja, han fikk mer poeng. Jeg fikk to. Da er det likt da. Er det ble det? Sønden, ok! Gå for 10 poeng. Nei, jeg er Dennis først. Åh, det er det, ja. Det er bare du. Alle kikker på deg nå. Det er 1-1 her. Åh, ok, sånn, ja. Ok, ikke... Du har hatt mest kontroll av alle oss. Bare du gjør poeng. Jeg har null kontroll, hallo. Og så sprenger du fallskjermen. Kan du sprenge fallskjermen? Ja, hvis du trykker på samme knapp. Ja, hvis du trykker på E, Dennis. Fuck, nei, da tyster du. Ett poeng er også bra, Dennis. Å få poeng er bra. Oi! Han treer deg innenfor. Det er rett. Mer enn bra nok. Ja, det er det ikke. Da er det bare én ting da. Da er det å gå for femmeren. Og det er Sondre. Det er meg. Alle får prøve en gang. Virkelig. Alle får et skudd hver da. Ja. Sondre, husk. Masse press. Men nå har, nå har vi satt alt for deg. Jeg bette alle pengene mine. Skal vi se. Vi venter litt til. Live betting med Ruben, liksom. Ok, vi sikter. Vi må lengre bort. Daglegger presset. Han fucker opp. Åh, det er så dårlig. Det er krise. Er det fireren? Ja! Yes, vi leder. Nei, er det meg da? Da er det opp til brevet. Ikke... Nei, hæ?
Oh, ja! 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 Yes! Alright! Rigga! Riga! Skal vi reise til Riga? Det var de to som hadde fått inn mest poeng. Billig reise til Riga? Det kan du google. Du det kommer på min her. Og du kan google Preps Dance the Movie. Kom på Kina 11. august. I Riga? Nei, det gjør den ikke. Nei, faktisk ikke. Men den kommer i Oslo og resten av Norge. Er det best av tre? Ja, tydeligvis. Runde... Åja. Oh, mange runde tok det egentlig, Ruben? Jeg vet ikke. Vi prøver igjen. Det var gøy. Okay. Ny regel, det er bare lov å ta de som er på høyre side. Ikke de i midten eller sånn da? Ikke altså, de i midten, bare lov å ta de som er på høyre side. Ja, okay. Eller, ja, greit, altså, vi har vår høyre side, dere er, eller, dere er deres høyre side. Bare lov til å ta sidene da. Å, ja, sånn, ja. Eller bare sidene da, så ja, sammen med hvem side. Skjønner jeg det? Ja, jeg tror skjønner jeg. Jeg fucker opp så jævlig der. Å, jeg skal prøve å treffe Dennis. Ja, du skal gjøre flott, hvis du vil. Å, jeg vil ikke gjøre det. Å, grønne femmer. Nei! Gode Gud! Damn, 5 poeng! Nice! Det var jeg fikk en orgasme der, jeg bare sier det. Det er faktisk helt ok. Det var bra jobba. Jeg er imponert. Oi! Det er bare tre personer som har klart femmer så langt. Ja, sånn. Det er alle uten meg. Ja. Bamle is my city. Jeg vil ikke disse deg, men du kan få lov å gjøre det selv. Det er greit. Hvis de går for venstre siden, så kan jeg gå i. Åh, så sikter jeg om. Nei! Nei, nei, nei! Åh, inn, inn! Åh, inn, Sondre! Sondre! Nei! Gud! Det går ikke an å styre. Dennis går inn for landing. Oi, han bommer. Eller? Trykk E! Trykk! Nei. Nå ble vi kruset her, ass. Sorry, det er min skyld. Du kan også trykke på E rett før du hopper, forresten, for da jumper du. Ja. Hæ? Hva er E-knappen din da? Da jumper du. Det er vel A for... Jeg må ikke slutte å slå kontroll i bordet, for jeg skruer strømmen da. E er jo... A er jo for å skyte ut paraplyen. Ja, men for meg nå skal jeg trykke på E, og så hopper jeg opp og tar backflip. For vi er tastaturguttene, vi vet. Ja. Tastatur... Og da hopper jeg såpass langt at jeg trenger nesten ikke parachute i hele tatt. Men så gjør du det. Men vil jeg parachute? Det er mye morsommere å time med. Nei, jeg datter utenfor. Sorry, Dennis. Fuck. Der, der, nei, der. Fem, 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 fire. Fire er bra! Nei! Du skjønner hva jeg prøvde på deg her nå. Ja, det hadde vært den sykeste killen, ass. Ja, det var nice. Det var bossen. Okay, da ligger vi veldig over... Preben holder oss i livet, det er merkelig. Alle trykk E! Preben, du har fått null poeng. Ja, den forrige runde, ja. Nei, jeg har fått null poeng sammen med deg, sorry. Vi tar det nå. Bare finstille sikt der. Men du er veldig, veldig høy fart, eller? Jeg tenker jeg går inn hardt, og så ser vi hvordan det går. Wow! Er det fem? Ah, nei, det er fire. Men det er nok. Hvem er det som ikke har... Dennis! Jeg prøver hver gang. Jeg greier å få poengene i hvert fall. Jeg prøver å ødelegge for Ruben. Har du tatt til deg, Sondre? Sitt ut, Dennis! Oh. Sondre! Stopp! Stopp! Nei! Der tok vi en ganske greit. Sånn går det med å prøve å dytte ut Teamscore, sorry Ruben. Det går rett. Ja. Jeg forstår hva du mener nå. Vi leder med 2 poeng. Nå må jeg bare gå for 3 poeng igjen, så har vi liksom... Det går sikkert at det regnes litt i hva vi absolutt må ha og hva de må ha, men... det blir for mye. Får vi 8 eller mer? Ruben, du må inn her. Oi, så hør på han da. Åja. Jeg tror jeg kan få en 4 nå, ass. Oi. Jeg var premature. Ja, 5! Åh, 4! Åh, yeah! Nå er jeg vel... Nei, det var vanskelig å styre med first person. Du var veldig lav. Jeg ser slag med, men! Jeg ser! Nei, han kan faktisk bytte ut begge to, da. Kom igjen, du! Kom igjen! Fuck your fighter! Nei! Vært det! Ah, så bra! Og så får jeg miss på grunn av det! Det er så bullshit! Ah. Så sykt bra! Oi! Jeg tror vi runder av der, jeg synes det er... Herregud, så morsom game on! Vil du se mer? Trykk liker, del videoen din på e-post, send til tanta di spesifikt, og abonner på Rakkesekker, og følg oss på Snapchat. Det kommer opp akkurat nå. Ha det! Ha det! Ha det bra! Ha det bra.